ですよ。Da. Han på tannbær nå, men det Valle som har lagt seg foran boblen der. Den grei over kuren der med Valle, og så har kommet seg opp på han og Dalen tannbær på tredje. I det de kommer opp mot deg. Ja, det Valle som har føringen her. Dalen prøver tannbær, og det gjør det ut som det. Men han har den fonden, og det var en liten luke her da. Har det. Kjører jeg. Setter åpning det. Setta går fort der fremme med Valle. Og uendret lenger bak da. Det Dalen der Tannberg. Ja da, Valle har bare stutter gjennom første kurva her. Og det her bilen egentlig ser ut. Går bra det samme. Jeg gjør så fullt. Luka den holder seg jevn mellom Dalen og Tannberg. Dalen gjør en liten feil her da. Minsker den luka til Tannberg igjen. Fjerde tid på 2.35.56, Helge Jakobsen inn til en femte tid, 2.37.96, og Thor Skogen inn til en sjette tid på 2.41.41.